I denne videoen skal du få se hvordan du deler og passordbeskytter filer i OneDrive. En enkel måte å beskytte dokumenter og filer fra uønsket tilgang. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du bli bedre kjent med hvordan du deler filer og dokumenter i OneDrive med passordbeskyttelse. Det betyr at dokumenter sikres med et passord, slik at kun de som kjenner passordet får tilgang til innholdet i dokumentet. Det kan være en nyttig funksjon for å publisere dokumenter eller dele dokumenter, men avgrense tilgangen med et passord. Du skal også få se hvordan du tidsbegrenser tilgangen til filer, og hvordan du kan hindre at innhold lastes ned. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp OneDrive slik som dette. Her har jeg allerede PDF-dokumentet som jeg ønsker å dele med passordbeskyttelse. Dokumentet er en supportavtale, og det er viktig at det er kun kunden som kan få tilgang til den. Men før vi aktiverer passordbeskyttelse og deler dokumentet, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan starte med å finne PDF-dokumentet i nettutgaven av din OneDrive, slik som dette. Alt du trenger å gjøre nå er å klikke her på dele-ikonet etter dokumentnavnet. Fortvil ikke, her vil ikonet dukke opp så fort du beveger muspekeren litt over dokumentet. Nå klikker du her på tannhjulet som du finner nederst i delevinduet som dukker opp på skjermen din. Selv om fristelsen til å klikke på de andre vinduene er veldig stor, så ta det rolig. Alle valgene her oppe kommer du til å få lov å klikke på i det neste vinduet. Bare se her. Du kan starte med å klikke her på alle. Det må til for at du skal få passordfunksjonen i OneDrive. Tanken er at dokumentet sikres via passord, slik at det kan videredeles til kun de som kjenner passordet. Det kan være nyttig dersom flere hos kunden din, utover den du har sendt det til, vil gjennomgå dokumentet og kun trenger et passord for å låse opp dokumentet. Før du går videre, kan du velge om de du deler med skal kunne lese dokumentet som det er, eller om de skal ha muligheten for å laste ned dokumentet også. I denne omgangen tenker jeg at det holder med at det kan leses. Du kan også bestemme om dokumentet skal gå ut på dato. Ja, hvor lenge skal dokumentet være aktivt? Du vil kanskje ikke at dokumentet skal være tilgjengelig i all evighet, men lenge nok til at mottakeren får tid til å lese det. Her velger du det som passer best for deg. Nå har du kommet frem til det du har ventet på, nemlig passordet. Alt du trenger å gjøre nå er å velge et bra passord. Sjekk styrkevurderingen her under, slik at du ender opp med et sterkt passord, slik som dette. Når du er klar, klikker du på bruk her nede til høyre. Nå er det bare å kopiere ut lenken til dokumentet og sende det for eksempel på en e-post, eller sende den til en person i kontaktlisten din, slik som dette. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.